Ok, jeg tror vi filmer nå. Ja. Filmer vi nå? Ja, nå filmer vi. Nå. Jeg tør å sjekke oss da, men hvem vet. Uansett, vi har en sånn der would you rather, en sånn villedum med nummeren. En sånn vi har med alle gjestene. Jeg likte med at du sa på would you rather. Eller, ja, villedum. Vi tar på norsk da. Villedum heller. Ja, det er det. Would you rather? Ja. Ja, altså, du kan komme med et eksempel da. Ja, ja. Lær meg det. Mm. Så, ville du vært en postmann, eller ville du jobbet med TV? Det ble ganske obvious. Vil du vært en postmann, eller vil du jobbe med TV? Ja, det har jeg tatt før. Det er min bruker han som eksempel. Det er merkelig. Eller, det er sånn da. Men det skal komme noe nytt med det. Så det er egentlig sånn det går ut da. Vi spør deg, og så står det der litt i dilemma. Og så er det liksom, hva skal du velge av de to? Ok. Du selv da, ville du vært en begravelseagent? Eller en eiendomsmegler? Eiendomsmegler. Ja, ja, fordi du synes det er litt trist å jobbe med begravelser. Ja, og det er døde folk, altså. Det er, du må ha noe helt eget på å jobbe der. Jeg tror ikke jeg hadde klart det. Jeg hadde ikke taklet det, for det er... Åh, det blir litt. Nei, det blir jeg ikke. Men nei, jeg tror det er noen som jeg blir, ja. Dere ja. Vet, altså, du må ha støtte på døde folk. Ja. Jeg har ikke lyst til det. Filmer vi nå? Ja, det håper jeg. Jeg husker jo ikke helt, men andre kan gi meg til ditt. Ja, det var den der. Ville du vært en som husker alt, eller en som glemte alt? egentlig en som husker alt, men... Ja, synd du ikke er det, da. Eller bare kunne tekste... Slash ringepunkt. Åja, så hvis jeg velger sosiale medier, så får jeg ikke lov å ringe og tekste folk. Ja. Og hvis du velger ringe, så må du ikke være på sosiale medier. Og så da må du huske på sosiale medier, så kan man det også, kanskje... Ja, jeg vet. Det er det jeg tenker. Så jeg tror jeg ville valgt sosiale medier, for du får jo med sosiale medier i dag, får du jo faktisk gjort alt. Ja. Teksting trenger du jo ikke. Nei. For det har du jo på sosiale medier. Og ringe kan du gjøre det med Messenger. Ja, ikke sant? Ja. Jeg betaler det da, som sosiale medier. Det. Ja, det er med sosiale medier. Ja, da velger jeg sosiale medier. Ja. Ja. Jeg trodde faktisk du skulle velge ringe og tekste, men... Siden jeg er en gamlis. Pappa hadde valgt det, men... Ja, jeg tror det. Men ja, hva er det? Men dere hadde vel valgt sosiale medier? Ja, det hadde jeg. Ja. Det ringe, det siste jeg gjorde, var vel med mamma. Det er vel bare mamma på den ringeloggen. Åja, er det ingen ringing ellers? Ja, ville du bare hatt vinter? Eller bare hatt sommer? Da ville jeg bare hatt sommer. Ja, det tror jeg er det. Ja, for jeg er ikke en sånn fyr som må ut om vinteren og gjøre alt mulig. Ja. Men det fineste, faktisk, er jo vår og høst. Så sommeren er jo bevaren. Vinteren er for kald. Våren og høsten er jo fantastisk. Ja, ikke sant. Et utrolig kjedelig svar, men sånn er det. Vil du... død... Eller liksom... Vil du død? Nei, takk. Nei. Jeg er ferdig med det dilemmaet. Ja, neste. Jo, ville du død? Nei, ville du død tidlig, men at du hadde frihet, at du liksom var glad? Eller ville du død, eller ville du liksom levd lenge, men du hadde ikke frihet og du var ikke glad? Ikke sant? Det er det. Jeg skjønner hva du mener. Det har jeg tenkt litt på. Det er så vanskelig spørsmål, men det er jo litt, det er så dumt å si. Altså, man vil jo ikke dø tidlig da, men det er jo ikke noe vits å dø sent hvis man har det kjent. Akkurat det jeg tenkte jo, det er liksom... Så, men samtidig som man har det litt tid, så tror jeg man tilpasser seg litt, så... betyr det at hvis man lever lenge, så har man det dritskipt hele tiden? Ja. Eller hvis man dør ung, så har man hatt det sinnssykt bra hele tiden. Ja. Jeg tror jeg ville ha vært ung og... og ha det bra hele tiden. Ja. Det som er fint nå, det er jo at jeg er jo 43 år nå, og har jo hatt dritfint. Ja, så jeg trenger ikke veldig, jeg har det kjempestilt. Filmer vi nå? Ja, jeg håper det. Ok, jeg har en. Vil du spist en, liksom et bananskall? Eller vil du...
Eller vil du vært på TV? Eller ville du sklidt på et bananskall? Nei, jeg vet ikke, jeg ville sklidt på det, ja. Ja. Jeg kan ikke spise et bananskall, men om jeg sklir, så gjør det jo bare litt ondt i pumpen, bare litt grann. Ja. Og så er jeg jo helt i orden igjen. Ja, ja. Ja, ja. Vi skal ha krets for det, spørsmålet. Ja. Ok, ja, ok, ja, en til. Da sitter jeg. Ja. Ville du liksom reist, ville du reist hele tiden? Eller være, ville du reist hele tiden, men opplevd mye, men liksom, har det ikke bra? Har du vært hjemme og hadde det veldig bra i peisen? Hjemme hadde det veldig bra. Ja, det skjønner jeg. Nei, vet du hva? Jeg elsker å være hjemme. Jeg har det så digg i leiligheten min, men og jeg gir ikke å reise rundt og ha det kjipt. Ja. Hvem er det som har lyst til det? Nei, jeg tror jeg velger å reise rundt og ha det dritkjipt. Det høres bra ut. Jeg tror jeg går for det. Nei, jeg ville vært hjemme og ha det litt bra, uten tvil. Ja, det skjønner jeg. Og du vet, når man reiser rundt sånn, så kan man skli på bananskall, og det er ikke bra, ja. Hjemme er trygt og fint. Det er til Tortak som er sånn borte bra, men hjemme best. Ja. Funker det for deg, eller? Ja, det vil jeg si. Ja. Det er hyggelig å reise på tur, men det er alltid stig å komme hjem. Ja. Ja, så det var da noen ville spørsmål med ville, men ville du ha reist og hatt det kjipt? Eller spist bananskall hver dag. Den er ikke så lett. Den er ikke lett. Du måtte spise ett bananskall hver dag. Eller du kunne ha reist rundt og hatt det dritkjipt. Jeg ville reist rundt og hatt det dritkjipt. Når du hadde vært hjemme og spist bananskall hver dag, så var det ganske hyggelig. Ja, kanskje bananskall. Jeg vet ikke, men det hadde vært kult å dra til andre land. Ja, selv om det hadde vært jo dritkjipt. Det var artig å reise til for eksempel London hvis du kunne gjøre dritt. Ha det dritkjipt. Ja, det er sant. Jeg ville tatt bananskall. Ja, bananskall. Fordi fly kan jo, liksom, hvis du reiser liksom hele tiden, så kan du jo styrte til slutt. Ja, ja. Da er det bedre å styrte på rumpen enn å gjøre rett i bakken. Det er bedre å skli på bananskall. Det er jo et ordtak, det er bedre å... Skli på bananskallen eller noe fritt? Skli på rumpen eller hva du sa? Enn å styrte... Enn å styrte i pumpen. Nei, det var det. Det er det som vi klipper bort. Yes! Ja, men da er vi klare for... Men jeg må ta... Avslutte. Nei, vi har ikke avsluttet. Ja, det... Yes, sir. Jeg glemmer meg helt, ja, ja. Ok, skal vi ta avslutningen da? Ja. Ja, det var veldig bra med det da, med Truls. Med noen vilde spørsmål. Ja, litt crazy spørsmål. Crazy. Crazy. Ja. Så, dere kan se intervjuet og versus der... Høyre hjørne. Ja, høyre hjørne. Ja. Ja, ja, ja. Ja, du kan se den her. Ja, der var Truls serien. Ja. Der blir den. Herlig. Der er det en... knapp som de trykker på, og da kommer det opp to videoer. Skjønner ikke hvor jeg er den nå. Ja, det blir knappen. Ja, det blir knappen etterpå. Ja, det blir vi på etterpå. Ja, knappen er ikke der. Ja, det er svære. Han er litt skult da. Ja, han har ikke det. Men uansett, vi har det. Så håper jeg at Truls finner den videoen. Ja, han får finne den videoen. Men du kan trykke opp i høyre hjørne. Så... Så snakkes vi. Det snakkes vi. Ha det bra. Ha det bra. Ha det.